det største problemet. Hvis du bygger inn lederskapet på en ordentlig måte, så kan du også kommunisere med en sånn ord. Men har du ikke fått inn lederskapet ditt, og du får løpetid i nærhet og sånne ting, så blir det ikke slags om hva vi lytter. Det å ha en valg som sitter og har avføring på gulvet, det er jo noe vi vil få bort så fort som mulig. Det som vi gjør da, det er at vi passer på unge og situasjon. For når valgten har sovet, så er det lettere for deg som skal sitte. Da går vi til døra og tar med ut. Når han sitter mat, når han er ferdig med maten sin, så går vi til døra, og han skal ut og røde plasset. Og når han sitter mat, så går vi en liten tur, så vi sitter på at han har avføring. Og da vet vi at det er ingen fare for at vi kommer på gulvet inn. For det er vi som tar valgten inn i huset, det er vi som har et ansvar for å ha vond, og da får vi gjennom ta det ansvaret for å ha vond.